Jeg er ei noe i meg selv, den sak for meg er klar. Jeg feile kan og snuble her, på alt jeg har ei svar. Men ennå er jeg elsket, den visshet eier jeg. For da Jesus hang på korset, ja da tenkte han på meg. For han så meg, og han elsket meg. Han viste glans og skjønnhet stråle, mer enn himmelens stjerne her. Ja, da tenkte han på meg. Det var ei noen vanlig mann som tornekronen bar. Da blodet fra hans panne rant, var blikket mildt og klart. Tenk, jeg var i hans hjerte da han gikk den tunge vei. For da Jesus hang på korset, ja da tenkte han på meg. For han så meg, og han elsket meg. Han viste glans og skjønnhet stråle, mer enn himmelens stjerne her. Thank you.
Hjertelig velkommen alle sammen. Koselig å se så mange. Ja, veldig bra. Velkommen til Sverre. Gleder godt å høre deg i dag også. Og så har vi besøk helt ifra Froland i dag. Astrid Johansen, velkommen. Du skal synge en god del for gang. Du kan egentlig bare komme opp til Astrid, så skal du få lov til å begynne å synge med en gang. Og så skal vi komme til Annbjørg Gau. Jeg husker ikke etter nå i farten, men i alle fall det ser jeg hvem det er når du kommer opp. Så hun skal innlede møtet. Så hjertelig velkommen til deg også. Gleder meg å komme til. Da synger du en par sjanger, og så innleder du Annbjørg etterpå det. Sjo, Astrid. Om du spør meg om min glede, hva jeg setter høyest her, hva som er min rikdom, og hvem jeg har mest kjær, da vil jeg jo fortelle om min aller beste venn, min frelser. Å ha den overbevisningen på innsiden at Jesus han elsker meg, det er den beste tryggheten som finnes. Jeg har kjent Jesus i hele mitt liv, og jeg er så privilegiert, og jeg er så takknemlig for at jeg aldri har vært vekk ifra han. Det er, jeg vet ikke, det er stor gåva. Og en ting jeg tenkte på for noen veker siden var at jeg, sånn som de fleste andre, alle vil jeg si, har møtt på forskjellige situasjoner opp gjennom livet. Utfordringer som har vært tøffe. Men jeg har aldri lurt på hvor hen Gud har vært i de situasjonene. For jeg har visst at Gud, han er her. Og han er rundt meg, og han bærer meg. Og han holder sin hånd over livet mitt. Og det gjør han med oss alle. Han er aldri langt vekke. Han er så nær så det går an å vette. Og det er fantastisk å kjenne på.
Jeg vet intet om i morgen. Og glad er jeg for det. Men Gud, han vet. Og har oversikten over alt. Var det F-dur? Ja, korrekt. Jeg vet intet om i morgen. Jeg vet bare om i dag. Og jeg låner ingen glede fra en uviss framtidsdag. Men jeg vet at han som teller han som vet det, det er han.
Vær så god, Ann-Bjørg. Hører dere meg nå? Ja. Jeg tenkte jeg skulle innlede med litt med det å ta autoritet. Så jeg skal ta litt forskjellige eksempler fra Bibelen. Jeg har lest litt i Esters bok i dag, og jeg har tenkt det som hun gikk igjennom som jøde, for jødefolket skulle utryddes. Og så sier onkelen til henne: tro om ikke Herren har kalt deg, eller at din dronningverdighet er viktig for en tid som denne. Og da tenker jeg på oss som kristne. Tenker på at kanskje vi skal stå opp for Jesus i en tid som denne. Og ha tro til Gud at han vil være med og hjelpe oss. Og vi leser der at hun reiste seg ikke alene, men hun ba hele jødefolket til å støtte seg, for at hun måtte tre frem for kongen for å få aksept for dette. Og hun fikk signetringen hos kongen som et tegn på autoritet. Og vi òg har fått ting hos Jesus som et tegn på autoritet. Og i evangeliene, der sier Jesus, spesielt i slutten av Markusevangeliet, så sier det: i mitt navn, sier Jesus til disiplene, skal dere drive ut onde ånder, be for syke, de skal bli helbredet, og blinde skal bli seende, og døve skal bli hørende. Det var ikke måte på hva som var kraft i Jesu navn. Der fikk de en autoritet overgitt til seg. Og vi ser også hvordan Peter stod frem etter Jesus hadde stått opp, og han sa til Israels folk at han som dere korsfestet, han har nå stått opp igjen. Da hadde Peter, som fått autoritet, fylt av den hellige ånd, til å tale på den måten som han gjorde. Han fikk kraft og styrke. Og så kan det hende vi tenker sånn at hvordan skal vi få den styrke? Hvordan skal vi få visdom til å gå fram i Jesu navn? I Efeserbrevet der står det òg hvordan vi er satt sammen med Jesus i himmelen. At vi som er kristne, så vi er i en annen dimensjon enn denne verden. Der står det at vi er satt i himmelen sammen med Jesus. Vi er òg satt til å råde over fiendens velde. Så det er litt av en autoritet vi har fått. Og jeg har så lyst til at vi alle skal få være frimodige, vokse i tro og kjennskap til Gud, og søke Han. For det er ikke gjort på én dag og liksom å lære dette her. Men disiplene fulgte etter Jesus i 3 år. De var nøye med å se hva Jesus gjorde i forskjellige situasjoner. Og i Jakobs brev så står det òg at hvis du mangler visdom, hvis jeg mangler visdom, så ber du Gud, og han skal gi deg. Og det skal jeg si, at dette verset har jeg lært utenat. I mange, mange år har jeg brukt det. Og kom til situasjonen og har sagt til Jesus, vet du, nå vet ikke jeg hva jeg skal gjøre. Men du har iallfall sagt at du skal gi meg visdom. Og da tror jeg, har sterk tro, for det står der, hvis ikke du tror, så er du som havets bølge som blir kasta hit og dit av vinden, og må ikke tro at han får noe fra Gud. Så dersom du tror, sant, og skal og bli døpt, skal du bli frelst. Og jeg har mange eksempler, men jeg skal bare ta ett som jeg opplevde i fjor. Jeg skulle på et oppdrag for Jesus, for å si det sånn. For ikke gå helt i detaljer, så jeg tenkte ikke at det var så mye kamp på det. Så jeg hadde ikke alliert meg som dronningen med mine venner til å be for meg. Jeg bare skulle ut og kjøre, og når jeg skulle starte bilen, så var det nesten ikke strøm på den, for jeg hadde satt i kontakten halvveis og tenkte at her er det en som prøver å stoppe meg. Men jeg sa til Gud, hjelp meg nå, hva skal jeg gjøre? Og Gud ga meg visdom.
kjøre ned på butikken og så få hurtiglader og få lade den opp. Og jeg kom ned der, og jeg fikk han ikke til å lade. Vet du hva jeg gjorde? Hva tror dere? Da sa jeg, lad i Jesu navn. Der lader bil. Så der var det kamp. Men da fikk jeg bruk for det. At jeg visste at det var kraft i Jesu navn. Det er en som er større enn han som prøver å ødelegge for oss. Og det er stort, synes jeg da. Og det hadde jeg lyst til å bringe. Så hadde jeg lyst til å bare synge et lite vers, hvis jeg får lov til det. Å, kjenner du det skjønne Jesu navnet, som til frelse Gud har skapt. Det navnet stråler som en morgenstjerne. Utav alle land og navnet over alle navn er Jesus. Det stråler med en himmelsk glans, og intet annet navn kan gi oss frelse. Intet annet navn enn hans. Navnet over alle navn er Jesus. Det stråler med en himmelsk glans, og intet annet navn kan gi oss frelse. Jeg vil markere at det er Jesu navn, og dronning Ester var et eksempel på Jesus, og Mordekai og alt det de gjorde for sitt folk. Så Jesus er det største navn i denne verden. Så har jeg fått et lite oppdrag å be for en kvinne som hadde lungekreft. Og det som jeg sa nå, Jesus sa jo at jeg skulle be for syke, det skulle bli helbredet. Så vi har løfte på det. Ja, kjære Jesus, nå ber jeg for den kvinnen som har lungekreft. Og jeg ber at du skal oppsøke henne, at det skal være en åpen himmel over henne. Jeg ber om full legedom, jeg ber om hun skal få all medisinsk hjelp og hjelp fra himmelens Gud til å bli frisk, Herre. Vi vet nå at det er god kreftbehandling for mange, og mange blir helbredet. Jeg ber i Jesu navn, må du trøste og hjelpe og holde din sterke hånd over henne. Og så ber jeg for møte, Herre, for sangere og forkynnelse og alle som er her. Og jeg ber om en åpen himmel over oss, og takk deg for ditt blod beskytter oss. Takk for du ser oss, Herre, og takk for du elsker oss, Herre. Og takk for det ingen fordømmelse for den som er i Jesus Kristus. Amen. Tusen takk skal du ha, Astrid. Da må du synge litt igjen. Vi tenkte vi skulle ta mens Astrid synger den første sangen, og så tar vi opp en kollekt samtidig. Så da kommer det veldig vips på en skjerm her, hvis du får det ned, Jorunn. Så. Nei, det er ikke Jorunn. Jo, hun som har fjernkontrollen til den, tror jeg. Og så får vi noen vipsnummer på siden, eller oppå her, tenker jeg. Så kommer det noen ut med en korv jeg regner med. Takk, Jesus, du velsigner og er glad og giver, Jesus. Takk for man kan legge alt som kommer inn i dine hender. Priser deg for det, Jesus. Takk for at du skal velsigne Sverre når han skal opp her og tale ditt ord. Takk for at du skal velsigne hvordan du sitter og hører på. Hjelp hvordan du sitter med et åpent hjerte, Jesus. Takk for at vi kan legge resten av møtet i dine hender. I Jesu navn. Amen. Jeg skal alltid prise navnet Jesus. I det navnet finnes befrielse fra synd. Alle andre navn skal blekne
men hans navn skal alltid leve. Ja, det stråler klart i herlighet og lys. Det er sangen i min faders hus. Navnet Jesus, skjønne navnet Jesus, i det navnet Jesus har jeg liv i dag. Snart skal porten åpnes til Guds himmel. Jeg er hjemme, og jeg ser han som han er. Det var han som bar det navnet, og han gav det navnet storhet, da han gikk omkring blant oss i ydmykhet. Da på Golgata vi så hans herlighet. Snart skal porten åpnes til Guds himmel. Jeg er hjemme, og jeg ser han som han er. Det var han som bar det navnet, og han gav det navnet storhet, da han gikk omkring blant oss i ydmykhet. Da på Golgata vi så hans herlighet. Navnet Jesus, skjønne navnet Jesus, i det navnet Jesus har vi. Navn Jesus, da er skjønt. Ditt navn ser da liv i. Vi ærer deg og tilber deg, Jesus. Vi elsker deg av hele hjertet vårt. Jeg elsker deg av hele hjertet mitt, Jesus. Du er min frelser, du er min Herre. Du er min beste ven. Og du som har kjøpt meg fri med ditt blod. Jeg kan ikke annet enn å tilbe deg, Jesus. Ærer deg, Jesus. For ditt navn er over alle andre navn. Og det er et privilegium å få kjenne deg, Jesus. Å kjenne ditt nærvær. Og vite at du er med meg og med oss hver eneste dag. Har du Jesus i hjertet, så er han med deg hver eneste dag. Takk, Jesus. Jeg trenger deg hver stund. Hver eneste stund, hver eneste dag, hver eneste time trenger vi han. David. Jeg trenger deg hver stund, o Herre Jesus kjær. For ingen trøst som deg, så øm og
Et øyeblikk om gangen i H-dur. Takk, Jesus. Bare opplyst, vi kan egentlig ikke alle de sangene her, så det er derfor ikke alt går så bra. Det går så fint, så. Takk, Jesus. Blott en dag, et øyeblikk om gangen. Og hvor trygt var en som komme må. Hvorfor skulle angst meg vel ta fange? Av min faderhånd jeg alt kan få. Sorg og smerte, sådan er jo Faderens behag. Selv om alle dager nær vil være, han vil stå meg bi med råd og då. Hver en dags bekymring vil han være. Han som vet for alle sorger og han bevarer alle sine kjære. Denne år som tok han
ikke er jeg med i vantro vil få spille skatten som i deg får være der av din kjær. Salighetens vei av din kjærlighet. Av din kjærlighet min sjel er fanget. Av din faderhånd nå mottar jeg. Blott en dag, et øyeblikk om gangen. Det er tro salighetens vei. Vær så god, Sverre. Det er en ganske kraftig sol som prøver å... Ja. Det er godt at det går an å dempe litt. Det går bra, det. Fint å komme sammen. Godt å se dere. Og hvis den sola går litt grann mindre, så kan jeg se dere også. Men, ja. Får vi se? Ja. Der. Skjedde det noe, gutt. Fint. Veldig bra. Veldig bra. Det var veldig godt å høre ordet ifra deg, Ambjørg. Og hun heter altså Eidsmo. Vi er veldig glad for å ha henne med oss i menigheten. Hun har en tjeneste, både når det gjelder å dele Guds ord, og når det gjelder å be for mennesker til utfrielse. Og det setter vi veldig pris på. Vi behøver sånne medarbeidere. Og Esters bok har jo også jeg vært i dag, så... Det er nesten farlig å bli liksom lokket litt der, for der er det mye sterkt. Mye sterkt profetisk også, med tanke på vår tid og på det som ligger foran. Og vi er blant dem som løfter Israels folk innenfor Herren, og går imot alle, også vår tids hamaner, som prøver å ødelegge og tilintetgjøre det folket. De vil ikke lykkes. De vil ikke lykkes, for Herren har sin agenda og sin plan for sitt folk. Og vi ønsker å være som menighet også i den samme funksjonen som Ester, og være med og be for dem og redde dem. Det kan vi gjøre. Vi hadde sist torsdag, så hadde vi jo Thanksgiving, og nå er det passert første søndag i advent, og juletreet det er pyntet, og lysene er tent. Det er det utenfor hos oss også. Det er en sterk og fin tid vi går inn i, og da er det fint å høre Astrid med sangene her om Jesus og hans nærvær. Og jeg skal si litt om det, for det er jo det ordet advent
det refererer til Jesu Kristi ankomst eller nærvær. Og jeg skal lese litt grann ifra 1. Johannes brev, det første kapittel. Der er det Johannes som skriver om hvor virkelig han opplevde Jesu nærvær. Og jeg tror at Herren ønsker at du og jeg skal få et virkelig møte med han, og leve i en sånn, i et sånt nærvær av han, at noe av det som Johannes skriver om kan også være vår erfaring. Og han sier det sånn: det som var fra begynnelsen, det vi har hørt, det vi har sett med egne øyne, det vi så og som hendene våre tok på, det forkynner vi livets ord. Så for han var ikke Jesus en teori, men for han var Jesus en levende virkelighet, som han hadde hørt, som han hadde sett, som han også med sansene hadde tatt på han. Han visste at han var virkelig. Og derfor vil jeg si litt om dette. Han kom, han er her, og han kommer igjen. Det er jo sånn da med advent, det refererer til Jesu Kristi ankomst eller nærvær. Og det er også sånn at Jesus kan komme til oss i dag ved den hellige ånd, sånn at vi virkelig kan få oppleve hans nærvær. Men gjennom den hellige ånds kraft så kom Guds sønn i en ung jomfrus liv. Og han opplevde menneskeheten og menneskeslekten på alle områder, fra fødsel og til død og alt imellom. Det som er spesielt med det som vi kaller for inkarnasjonen, altså at Gud ble menneske, det er jo helt unikt for den kristne tro. Det er ingen religioner som er i nærheten av noe sånt. Så det er det enestående med den kristne tro, at vi tror på en Gud som har blitt menneske, og som har vært iblant oss, og som fortsatt er en menneskesønn der hvor han er nå. Og Jesus, han forble den samme personen som han alltid hadde vært fra evighet av. Det var ikke sånn at når Jesus kom og ble menneske, så la han bort hele sin guddommelighet. Men faktisk var det sånn at han både var sann Gud og sant menneske. Og ingen av de tingene kom i noen konflikt med hverandre. Hans guddommelige natur kom ikke i konflikt med hans menneskelige natur. Han var en perfekt kombinasjon av Gud og menneske. Og dette skjedde gjennom en ung galileer, kjent som Yeshua. Det kan nesten virke som at Gud hadde designet menneskene slik at han en dag skulle bli en av dem. Skaperen av alt, han ble en del av skaperverket. Og dommeren av menneskeheten, han lo med vennene sine og lekte i Nazarets gater. Giveren av liv døde på et kors, for så å stå opp igjen, og fortsatt lever han.
Hva var hensikten med det som vi kan kalle da for inkarnasjonen, altså legemliggjørelsen av Gud? Gud ble menneske. Jeg tror at det var at Gud ville gi oss seg selv. Han ville gi oss sitt nærvær. Og når profeten Jesaja, som levde ca. 700 år før Kristus og før hans fødsel, da profeterte han om at en jomfru skulle bli med barn. Og til og med så sa Jesaja, inspirert av den hellige ånd, at Gud skulle gi ham navnet Immanuel. Og Immanuel, det betyr Gud med oss. Og Johannes, han skriver om det her i Johannes evangeliet 1. Og i vers 14 så står det at ordet ble menneske og tok bolig blant oss. Kan også oversettes med at Gud slo opp sitt telt blant menneskenes barn. Så det som vi går inn i nå, det er en markering av Guds nærvær til oss. Og hvor jeg er glad for at jeg kan få oppleve hans nærvær. For meg er han ikke en historisk person, og jeg har ikke blitt en del av et religiøst system, men jeg har fått møte en levende frelser og Herre, og har et liv sammen med han hver eneste dag. Det er jo sånn at Bibelen, den begynner og den avslutter med Guds nærvær. Det står om da Gud hadde skapt menneskene, og han hadde gitt dem denne Edens have som de skulle bo i, så står det at Gud, han vandret iblant dem. Men etter at Adam og Eva hadde spist av det forbudte tre, så kom det en frykt for dem. Men Gud fortsatte å gå der, blant de menneskene som han hadde skapt i sitt bilde, for at han kunne ha nærkontakt med dem. Og det står i 1. Mosebok, det 3. kapittel, så står det i det 8. verset om at Adam og Eva, de hørte lyden av Herren Gud som vandret omkring i hagen i den svale kveldsbrisen. Så virkelig var det nærværet som Gud hadde med de første mennesker. Og så virkelig vil nærværet hans være også når vi går til avslutningen av Bibelen. Så ser vi at den avslutter med det samme. Den begynte med et paradis, og den avslutter med et paradis. Den begynte med at Gud vandret sammen med menneskene her på jord, og den vil avslutte med det samme. I Åpenbaringsboken kapittel 21, så står det i vers 3, «Og jeg hørte fra tronen en høy røst som sa, «Se, Guds bolig er hos menneskene, han skal bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud selv skal være hos dem.» Det er hva himmelen innebærer. Det er at vi får være sammen i nærkontakt med han. Han skal bo hos dem, og de skal være hans folk. Guds bolig er hos menneskene. Det er ikke bare at vi skal komme en tur til himmelen, men himmelen skal også komme hit ned, og det skal være en skjønn forening hvor Guds bolig er hos menneskene, og han skal bo hos oss. Johannes, han skriver veldig klart da i begynnelsen av sitt brev om akkurat det, for han avlegger sitt vitnesbyrd. Og han sier det som var fra begynnelsen, og da taler han om det Jesus var før han ble menneske. For han var jo i Guds bilde,
Han var i Guds skikkelse. Det var ved han Gud hadde skapt alle ting. Så det forholdet som var der med Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd, de var sammen om skapelsen, og de var sammen om å legge frelsesplanen. Og Jesus var da Sønnen som Gud skapte allting ved, ordet som Gud brukte til å skape alle ting. Og så bestemte himmelen i sitt råd, når syndefallet er et faktum, at det skal være en frelsesplan som skal komme, og da viste det seg at en i guddommen, nemlig Sønnen, han ble utpekt til å være den som skulle bringe menneskene tilbake til samfunnet med Gud. En sånn plan vil du aldri finne heller i noen religion. Og vi mennesker hadde aldri kunnet tenke ut en sånn frelsesplan. At Gud, skaperen, skulle bli menneske, bli en av oss, komme hit, leve her som et vanlig menneske, og ikke minst dø for menneskenes synd, han som selv var uten synd. Det er så langt ifra alle menneskelige tanker og fantasier som det går an å komme. Og du trenger den Hellige Ånds lys for det, men jeg vet at det er sånn. Johannes, han sier, det som var fra begynnelsen, det vi har hørt, det vi har sett med egne øyne, det vi så og som hendene våre tok på, det forkynner vi livets ord. Så han hadde alle sansene der med i beskrivelsen av hvordan han hadde opplevet Jesu nærvær. Og Jesus ønsker å være for deg og meg like nær som han var disiplene. Selv om ikke vi ser han med våre fysiske øyne, så har han gjort det mulig. Derfor så henger dette med advent veldig nøye sammen med pinse. For gjennom den Hellige Ånds komme, så har Jesus nå muligheten til å være sammen med alle de som tar imot han, like reelt og like virkelig, kanskje enda mer enn det disiplene hadde med han før han døde. Derfor så er budskapet også denne advent, som vi nå har feiret første søndag i advent, at vi kan møte han i dag, og få del i Guds nærvær. Det er jo tre store kristne høytider, som alle tre har noe med dette å gjøre. Jula, det er Gud til oss. Påsken, det er Gud for oss. Og pinsen, det er Gud i oss. Og Guds nærvær, det kom til oss gjennom en fødsel. Gjennom Jesu Kristi fødsel, så kom Guds nærvær til oss. Gud kunne jo bare ha steget ned og vært der i sin guddommelige skikkelse. Han kunne åpenbart seg som en engel, eller hva han enn ville. Men han kom hit på en helt virkelig måte gjennom en fødsel. Og gjennom en jomfru så ble Gud satt inn i denne verden som et menneske. Så Guds nærvær kom gjennom en fødsel, og sånn er det også med hans nærvær i våre liv. Guds nærvær i oss skjer gjennom en ny fødsel. Så det å bli frelst, det er egentlig å oppleve jul i erfaringen. Ikke bare er Jesus da blitt født, men jeg er blitt født på ny, og han har flyttet inn i meg. Og da har du også da den tredje siden ved det, nemlig Gud i oss. Navnet Emanuel, det betyder Gud med oss. Men det er faktisk sånn at ikke bare Gud har kommet iblant oss og er med oss, men han har flyttet
inn i oss. Og det skjedde ved en ny fødsel. Det skjedde ved at vi tok imot Jesus. Og vi tok imot det han gjorde for oss på korset. Og noen ganger så bare leser vi disse sterke tingene om hva det vil si å bli frelst. Og vi tenker det at ja, jeg har bestemt meg for å bli en kristen. Jeg har fått en overbevisning, jeg har fått et livssyn. Men du skjønner, det er noe mer enn det. Det er noe mye mer enn det. For det er snakk om å bli født på ny. Og det er å bli virkelig et barn av Gud. Og jeg tenker på Johannes 1, vers 12 og 13. Der står det, men alle dem som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn. De som tror på hans navn. Og ofte så bare siterer vi det ene verset, men vi kunne godt sitere også vers 13. For der står det, og de er født. Ikke på menneskelig vis, men av Gud. Så det å være en kristen, det er noe du blir født til. Det er ikke noe du bestemmer deg til. Det er ikke noe du finner på, eller en overbevisning du får. Men det er noe så gjennomgripende at det må sammenlignes med det som skjedde da du kom inn i denne verden. Hvor var du før du ble født? Det kan du jo spekulere på. Det er en del som har noen hypoteser om det. Men jeg holder meg til den dagen da jeg ble født. Og så vet jeg at Gud hadde en plan med mitt liv før jeg ble født. Men da begynte det for meg. Og sånn er det også da jeg tok imot Jesus. Da fikk jeg oppleve fødsel nummer to. Det Bibelen kaller å bli født på ny. Det er ikke bare at du tar deg sammen og blir en litt bedre, et bedre menneske, men det skjer en så gjennomgripende forandring som faktisk bare kan sammenlignes med det at du ble født. Ved at det var en mor og en far som elsket hverandre, og så ble du et resultat av det. Og sånn er det med Guds kjærlighet, med den hellige ånd, så har du og jeg blitt et resultat av det, og vi har fått en ny fødsel. I Johannes evangeliet kapittel 14, så taler Jesus sterke ord om akkurat det. Og han sier i vers 20, og han taler da om dagen da den hellige ånd skulle komme, for det var da virkelig Guds nærvær kom på en helt spesiell måte, ikke bare sånn som når Jesus gikk iblant de 12. Det var jo bare de som var rundt Jesus som opplevde hans nærvær. Men fra pinsedagen av, så er det på en helt annen måte. Da kan mennesker over hele jorda få oppleve et virkelig nærvær av Gud i sine liv. Og derfor så sier Jesus i Johannes 14, 20, den dagen skal dere skjønne. Og legg merke til at det skjønne her, det betyr ikke at du skal begripe med din forstand. Men du skal erfare noe. Det er snakk om en erfaringskunnskap. Du vet, en ting er å ha kjennskap gjennom teori. Men så er det noe som har med erfaring å gjøre. Jeg vet ikke hva er det empirisk brukes, jeg vet ikke. Men det er i hvert fall en helt annen ting, for du kan si du har lest om noe, men så er det noe du har erfart. Og det er mye sterkere. Og det er sånn med det du opplever sammen med Gud gjennom den hellige ånd. Den dagen skal dere erfare, skal dere skjønne gjennom erfaringskunnskap. Og hva skulle man da skjønne? Jo, man skulle skjønne tre ting. Det første var at jeg er i min far. Og det er jo en veldig hemmelighet til Jesus, fordi at Jesus var og er alltid vært ett med Gud. At jeg er i min far. Men så kommer det andre, at dere er i meg.
Og det er det som skjer på grunn av Jesu død på Golgata. Så kan vi ta imot han. Og så kommer han til oss. Og så dør han for oss. Og så blir resultatet dette tredje. Dere er i meg, og jeg i dere. Så det er vidunderlig å vite at Jesus Kristus døde for meg på Golgata. Men det er også underbart å erfare at han lever i meg ved den hellige ånd. Og det er noe som du kan erfare. Og det er det vidunderlige at det kan du oppleve her og nå. Du som hører dette møtet senere, du kan ta imot Jesus der hvor du er, få retten til å bli Guds barn, bli født på ny ved den hellige ånd, og så kan Jesus flytte inn hos deg. Det blir en annen form for advent og julefeiring enn det du har hatt før. I det samme kapitlet der i Johannes 14, så sier Jesus også i vers 23, noe veldig sterkt, han sier, «Den som elsker meg vil holde fast ved mitt ord, og min far skal elske ham.» Og så sier han, «Og vi skal komme og bo hos ham.» Du vet, de som fornekter treenigheten må jo få kjempeproblemer her, og det unner jeg dem. Fordi at man får problemer allerede i første Mosebok, hvor Gud sier, la oss skape mennesker i vårt bilde. Og så får man problemer hele veien videre. Men tenk det at ikke bare da er det sånn at Jesus på en måte er blitt min, men faktisk så er hele guddommen representert gjennom den hellige ånd. Og derfor så sier Jesus, «Den som elsker meg vil holde fast på mitt ord, og min far skal elske ham, og vi skal komme og bo hos ham.» Hvis du blir deg bevisst at ved den hellige ånd så har hele guddommen tatt bolig i deg. Du har faktisk opplevet at Gud har blitt inkarnert i deg. Det er det vi feirer i denne høytiden, at Gud ble inkarnert og ble et menneske, men tenk at du gjennom den nye fødsel og ved den hellige ånd kan oppleve at Gud blir inkarnert i deg. I 2. Korinterbrev, det 6. kapittel, så står det i vers 16, «Vi er jo den levende Guds tempel, slik Gud har sagt, jeg vil bo og vandre midt iblant dem.» Er det noen som opplever at det er veldig stort for de å komme til kirker, og når de reiser rundt i verden, så er et av de målene de oppsøker, det er kirker og katedraler. Og noen opplever at der får de møte Gud, på en helt spesiell måte. Og det er jo fint. Håper å si, deg skjer som du tror. Men saken er den at Gud bor ikke i kirker og i templer rundt om i verden. Det er noen som sier av og til også i mer sånne sammenhenger som vi har da, at han var her før vi kom. Ja, det kan jo være. Jeg har vanskelig for å forestille meg at den hellige ånd har en residens her på Elim, når ikke vi er til stede. Jeg tror han har annet å gjøre enn å være i et tomt lokale. Hallo? Men når vi er til stede, så er han til stede. For han har nemlig sagt at dere er den bygningen som jeg bor i. Det er hos dere jeg har mitt tempel, og det er iblant dere jeg vil åpenbare mitt nærvær. Så derfor så er det faktisk sånn at du kan møte Jesus gjennom oss. Gud i meg
ved den hellige ånd vil møte deg. Du kan få del i hans nærvær. Han vil være din Immanuel, Gud med deg. Det er vidunderlig det. Og det å erfare det hver eneste dag under alle forhold i livet, fra du er født og til du forlater denne verden, og så slutter det ikke da. Det er noe av det advent taler om. Det taler om han kom, han er her, og så han kommer igjen. Og det er jo det sterke at det nærværet som vi har gjennom den hellige ånd, det skal avløses av noe som er enda sterkere. Da skal vi få oppleve noe av det Johannes opplevde, når han sier, det vi har sett med våre egne øyne, det våre hender har tatt på. En dag så skal jeg se Jesus som han er, og jeg skal forvandles til likhet med han, og det herlighetslegemet han har, det skal jeg få. Men jeg skal alltid være sammen med han. Jeg er sammen med han nå også. Jeg taler med han, han taler med meg. Vi har en veldig kommunikasjon gjennom Guds ord og gjennom den hellige ånd. Du skulle bare prøve. For du skjønner, Gud er i din Bibel også. Den hellige ånd er nær deg også. Det er bare å være åpen for det, så vil du merke hans nærvær. Ved sitt ord, ved sin ånd, er han her. Åge Samuelsen sang, rekk din troesånd fram, og berør det Guds lam, og du skal kjenne at Jesus er nær. Og det er jeg bevisst. Om mennesket kommer til meg og ønsker forbønn, så vet jeg det at han som er i meg, han kan møte de behovene som det mennesket har. Den hellige ånd som er over meg med sin salvelse, og som bor i meg, han kan møte dem sånn som han har møtt meg. Men en dag så kommer Jesus synlig igjen. Og derfor så lever vi i en adventstid av en profetisk dimensjon. For han har jo sagt det, og jeg skal lese det til slutt her. Nemlig Johannes 14. Og jeg har allerede sitert ifra Johannes 14, for der taler Jesus om den hellige ånd. Men i begynnelsen av kapitlet, så taler han om det herlige som har med hans komme for å hente menigheten å gjøre. Du vet, det er noen som må, de må til Matteus 24 og 25, og til Lukas 21, for å finne noe som taler om menighetens bortrykkelse. Og det er jo veldig trist da, for det står ikke noe om det der. Så du leter på feil sted. Der står det om Jesus synlige komme ned på Oljeberget. Det er et sted hvor Jesus taler om sin komme for å hente menigheten, og det er her i Johannes 14. Hvorfor kan vi ikke lese det da? Og holde oss til det som Jesus har sagt. Og hør hva han sier. La ikke hjertet bli grepet av angst. Tro på Gud og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, hadde jeg da sagt dere at jeg går og vil gjøre i stand et sted for dere. Her ser du noe konkret. Når Jesus taler om himmelen, så taler han ikke om en tilstand, men han taler om et sted. Himmelen er et sted. Paradiset er et sted. Det er til og med lokalisert til den tredje himmel. Der er Guds paradis, og der er alle de frelste som døde i troen på Jesus. De er nå i Guds paradis. De er et sted, vet du. De svever ikke omkring i det tomme intet, men de er i bero på at de skal få nye legemer, men de er fullt til stede. Deres sjel og ånd er intakt, og de er sammen med Jesus, og de venter på oss. Men en dag så skal Jesus stige ned ifra himmelen.
Han skal ikke komme helt ned på jorda, men han skal komme til lufthimmelen. Og så skal han rope ut et kom til sin menighet over hele verden. Da skal alle de som er døde i troen på Jesus stå opp. Og så skal vi, sier Paulus, som lever, forvandles. Og så skal vi rykkes i skyer opp i luften og møte Herren. Og så skal vi alltid være med Herren. Kan fortelle deg at høydeskrekken din, den blir fullstendig kurert i samme øyeblikk som du får det nye legemet. Noen er redd for til og med å gå inn i en heis, eller redd for å gå opp på et høyt sted. Du skal høyere enn du noen gang har vært, min venn. Og du har ingenting å frykte, det er derfor det begynner. La ikke hjertet bli grepet av angst. Og han sier, jeg vil gjøre i stand et sted for dere, og når jeg har gått bort og gjort i stand et sted for dere, vil jeg komme tilbake og ta dere til meg, så dere skal være der jeg er. Det er hva jeg venter på. Det er den adventstiden som jeg har levd i helt siden jeg ble frelst. Helt siden Hellige Ånd døpte meg, eller jeg ble døpt i den Hellige Ånd, så har jeg hatt denne lengsel og denne tro og forventning at Jesus kommer for å hente meg til dette underfulle sted som han kaller for min fars hus. Og det er ikke noe lite sted. Det er den nye stad Jerusalem det er snakk om. Det er en by han har gjort ferdig for oss. Og det er boliger der. Det er ikke bare, tror jeg, sånne små værelser eller kott, men det er rommelig. For Jesus sier, hvis ikke det var plass nok der, så hadde jeg sagt det til dere. Det er ikke sånn at det er noen som ikke kommer til himmelen, for det er ikke plass nok. Det er bare tull. Det er rikelig med plass. Og du og jeg, vi kan være med og befolke himmelen, og sørge for at det færrest mulig kommer til fortapelsen. P. Juvang, han synger i en sang, når reisen er endt, han bud har meg sendt, at jeg skal møte ham der. I himmelens hall en gang jeg skal evig få være ham nær. Det er himmelen, det vet du. Det er å møte Jesus, se han som han er, få det samme legeme som han har. Og så er det ikke noe minus heller da, når du har mange av dine kjære som har gått foran, så møter du dem igjen. Og vi skilles aldri mer. Vi leser om en i forbindelse med julebudskapet, som var reiseklar. Og jeg skal avslutte med det. Og det er Simon. Det står om han i Lukas evangeliet, det andre kapittel. Så står det om han, om Simon, at han tok Jesus i armene, kom til tempelet akkurat der hvor Jesus var. Han var ledet av den Hellige Ånd, Simon. Den Hellige Ånd hadde sagt til Simon, nå må du komme, nå må du gå til tempelet, for nå skal du få se det som du har ventet på i alle år. Og da han kom dit, da fikk han se Jesus, Jesus barnet. Og når han hadde tatt Jesus i sine armer, så lovpriste han Gud. Jeg leser fra Lukas 2 og vers 29. Da sier han, Herre, nå lar du din tjener fare herfra i fred, slik som du har lovet. For mine øyne har sett din frelse. Gud hadde nemlig lovet han noe. Og hva hadde han lovet han? At han ikke skulle se døden før han hadde sett Herren salvede. Det hadde han fått som et løfte fra Herren. Og derfor var han stadig på utkikk. Hvor er han hen? Herren salvede. Og når han kom til tempelet og så Maria med barnet, da sa den Hellige Ånd, det er han. Nå ser du han. Og han tok han i armene, og så sier han til Gud, nå lar du din tjener fare herfra i fred, slik som du har lovet, for mine øyne har sett
din frelse, som du har gjort i stand, like for ansiktet på alle folk, et lys til åpenbaring for hedningene og ditt folk i Israel til ære. Har du møtt Jesus? Har du invitert han inn i ditt liv? Har du hans nærvær med deg ved den hellige ånd? Da kan du være akkurat sånn som Simon. Du er reiseklar. Du er reiseklar, vet du. Det budet kommer, og det er helt i orden. Det er ikke noe sånn forferdelig oppbruddssignal som du skal liksom gå og grue deg til. Hvilken dag det blir da han kaller deg og meg igjen. Når dagen er endt, når vårt livsløp er endt, han bud har meg sendt at jeg skal møte ham der. Det er adventstid å leve i. Han kom, han er her nå, og han kommer igjen. Jesus, jeg takker deg, priser deg, fordi at ikke du er en fantasifigur. Og jeg takker deg, for du er heller ikke en historisk person, for du lever. Og det er ingen historiske personer som lever unntatt du. Og så priser jeg deg fordi at jeg har hatt kontakt med deg i dag, og du lever i aller høyeste grad, i beste velgående, og du kommuniserer med dine, og med meg, og med oss som er her, og med de som hører på nå, og du ønsker å formidle ditt nærvær til oss. Det er det du ønsker at vi skal oppleve nå i advent og juletid, så ønsker du at vi skal få oppleve et nærvær av deg. Og jeg ber om det. La noen få erfare det nå. For når du er nær, da kan allting skje. Da kan mennesker bli frelst. Da kan syke bli helbreda. Da kan underfulle ting skje. For du er nær. Og jeg takker deg for du er her nå. Du vil være til de som hører og ser oss på YouTube etterpå her nå. Du vil komme til dem, og de kan sitte der i stua si og si, Gud, er dette sant, så vil jeg oppleve Jesus i mitt liv. Og så kan de ta imot deg, Jesus, og bli frelst og få barnerett hos Gud. Og så vil den hellige ånd være der og gjøre at de blir nye skapninger som fra da av er på vei til himmelen. Det er hva vi holder på med. Det er det hva vi har tro for. Og det vet vi det vil skje, ikke bare nå i adventstiden, men helt fram til du kommer igjen. Amen. Det var min lengsel, sier Gud, etter at alt det som hadde kommet inn og ødelagt livssamfunnet vårt skulle fjernes. Det var sorg i guddommen da mennesket hørte på fristeren og gikk bort. Men jeg hadde en frelsesplan klar. Og den, sier Gud, den innebar at min egen sønn skulle bli menneske, bli en av dere for å frelse dere. Hvis du lurer på hvordan jeg er, sier Gud, så må du se på min sønn Jesus Kristus. Så må du lese evangelienes beretninger om han. Og så må du be at den hellige ånd viser deg, for da vil du se ikke bare hvem Jesus var en gang, men du vil se hvem jeg er til evig tid. For jeg er den som Gud sendte sin sønn ifra, og han er mitt avbilde. Han er avglansen av min herlighet. Har du sett han, så har du sett meg. Jeg er akkurat som han da han var her nede, sier Gud. Det du trenger, det er å få livssamfunn med din skaper. Det er at kontakten blir opprettet mellom himmelen og deg.
Og du behøver ikke å gjøre så mye, sier Gud, for alt er gjort. Du kan ta imot den frelse som jeg har sendt. Du kan la den frelseren som døde på Golgata bli din frelser. Da vil min hellige ånd ta bolig i deg, og da vil du være blant dem som har ditt navn skrevet i livets bok, og du vil være blant dem som vil tilbringe evigheten i Faders hus, sammen med alle de frelste, og du vil kunne oppleve, sier Gud, den nærhet av meg i all evighet, som var min opprinnelige tanke. Amen. Da synger dere, og så lar vi ordet få bare gjøre sin gjerning. Mulighet i kveld for deg som er her til å oppleve hans nærvær, med behov som du måtte ha. Det er derfor vi er her, og Herren kan møte deg og det behovet som du har. Jag sjunger ut mitt lov till dig, du kungas kung, jag älskar dig, för bara du förlerar över mig. Jag sjunger ut, jag sjunger ut, jag sjunger ut till dig, du kungas kung, jag älskar dig, för bara du regerar över mig. Jag vill bara tjäna dig, dig och ingen. Thank you.
tilgir du. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jesus, han er den eneste som er verdt å satse livet sitt på. 100%. Der får du full uttelling. Hos du når jeg i undring aner hva du har skapt i verden ved ditt ord, ser universet med de mange baner og vet alt liv og holdes ved ditt ord. Da han gjorde det for deg og meg. Da bryter lov.